alle sammen, og hjertelig velkommen til Hakkebakkeskogen. Mitt navn Fredrik Eleanor Wind, og i dag så vi tilbake med en ny episode. Så vi in game akkurat nå, og for en uke siden så hadde jeg en livestream på Twitch som gikk kjempebra, og jeg gjorde noen små endringer som dere sikkert kan ta og se her på huset. Jeg har lagt glass hele veien under her, og under her så har jeg laget en liten sånn, hva skal jeg si? En liten sånn undergrunnstema-aktige greier. Her tenkte jeg å ha et lite kistrom som man skal ta og bruke. Så jeg enda ikke ferdig med veggen her, eller de tre veggene som her. Jeg har bare gravd dem ut, men jeg da ferdig med veggen her. Så jeg liksom 50% ferdig, og vi skal ta og fullføre det her i dag. Og så tenker jeg å gjøre noe sånn småttere utenfor her, for at jeg har et veldig, veldig stort område, men jeg ønsker å forminske det og gjøre det enda kulere. Så det det som liksom står på agendaen, og det som da planen i dag. Så jeg skal ta og se om jeg finner alt av cobblestone som jeg hadde på meg. Jeg husker ikke det hele tatt på hvor jeg lå fra meg alt cobblestone, men jeg har sikkert masse cobblestone-kiste her. Ja, ok, jeg kan ikke akkurat skryte meg, så det masse, men jeg hadde jo en liten god del da, det hadde jeg. Så det jeg gjør da, det at jeg bare rett og slett fyller inn veggen med cobblestone. Så det det jeg skal ta og begynne med å gjøre rundt hele veggen her nå. Der, og så over hit, det må jeg selvfølgelig ikke glemme. Jeg kan ta og forandre på den og gjøre den som det er stemmen for. Og så fortsetter vi. Ok, og når det da gjort, så begynner jeg da å grave ut de der små detaljene som da innerst inn her. Så her for eksempel kan det passe veldig fint hvis jeg har noe sånn som skjer som det her. Og da må jeg selvfølgelig ha spaden min, og så bare grave det ut. Sett cobblestone, eller grave litt cobblestone inn her, på eksempel en stair her, og en slab der, og en slab der. Og da får jeg, og kanskje her, og da får jeg en liten detalj her da, som dere sikkert ser. Så kan jeg også gjøre det samme her også. Ta og gjør sånn, og så sånn som det er, for eksempel. Enkelt og rett. Ja, kan ta den og gjøre den sånn som det der, da. Der, og da har jeg laget den veggen her, og forsovet veggen her også. Det jeg ønsker å gjøre her, da, det å ta stairs her og en slab der, så vi får forlenge den litt randet. Kanskje ha en slab der, og så putter vi en cobblestone. Og ja, ok. Den grei. Den så forsovet greit ut. Det jeg ønsker å flytte den her litt enda lenger, så jeg får litt mer forlenget side her nå. Sånn, der og der. Gjør vi det sånn. Cobblestone der og en slab inn her, og så muligens en der og der. Så får vi coveret det opp ganske fint, så det liksom måtte merge da, altså det kobler sammen så det ikke ser helt korn ut. Det samme må jeg også gjøre her. Og det jeg kan gjøre da, det er at jeg egentlig vil ha en sånn her, for jeg synes det fungerer helt greit. Men her så ønsker jeg å ha litt forandring. Her ønsker jeg to cobblestones, en slab der og der. Altså, jeg synes den her er veldig, veldig grei. Det gjør jeg. Jeg ønsker liksom ikke ha for mye, for hvis jeg har det sånn her, så føler jeg at da må jeg ha en, da må jeg ha en sånn her, og hvis jeg må ha en sånn der, så føler jeg at da må jeg ha noe som går litt mer ut. Sånn det der da, altså, to be honest, så jeg kan jo for så vidt egentlig ha det også sånn her. Det er ikke noe problem med det, det er bare at den går litt lenger ut enn det jeg hadde tenkt. Og da går vi ut til å komme oss ut hit, ikke sant? Og da beveger vi oss veldig langt ut, noe som jeg ikke sånn fullt gira på. Men ok, vi kan ta og la det gå. Det ble helt greit. Og så gjenstår det selvfølgelig det her, den her lille porten, eller hva man enn kan kalle den. Kan vi bare sette opp to. Ok, det var egentlig det samme. Nei, det var det jo ikke da. Hvis jeg gjør noe sånn og sånn, sette den der til en cobblestone i stedet for, og så setter jeg en slab der. Og da har vi laget inngangen. Det som er problemet er at jeg skal ikke ha noen inngang her i det hele tatt. Den skal komme herifra. Og da blir liksom, det her blir da rommet. Så da gjør vi bare sånn som det her. Der. Hit. Sånn, sånn. Der, og blir fett det der, blir kult da. Hæ? Blir nice, jeg liker det, jeg digger det. Den her delen så litt rar ut, men det gjør den så absolutt. Den kan vi ikke ha sånn som det her. Vi må ha den sånn som det her, må vi ha. Der da, nydelig. Og da har vi rett og slett laget vår fantastiske base under grunn. Den her, det jeg tenker her nå, ha litt mer grass, ha litt vann, ha litt sugarcanes, ha litt lily pads, og gjør det om til en sånn naturgreie her, litt blomster og sånn her også. Det er kanskje veldig, veldig fint ut. Så da det ut i basen her og samler litt annet grass. Her ser jeg med en gang at vi har ikke så veldig mye grass, altså. Vi har ikke det.
Sist gang jeg samlet en glass, så dro jeg veldig, veldig ut utenfor, og her har vi noen blomster. Jeg plukket med meg veldig mange blomster sist gang jeg var ut, men jeg fant ikke dem, rett og slett. Jeg skal ta og plukke opp alt av gresset med hultet fra her nå, så vi har en del av det. Også vann har vi selvfølgelig. Her er selvfølgelig claima, så her kan vi ikke ta noe fra, men her er vel som en mitt claim. Nydelig. Så skal vi ta og skrive TPR, TP random. Oi, se her da. Dette er noe som folk har gjort før. Men det er jo like greit, for det var land rett opp med, og her var det masse, masse gress. Dette var en svannebiom. Her ser det ikke ut som det har vært folk heller. Så da får jeg å samle oss med gress som er hodet mulig, eller så mye jeg klarer. Jeg kan selvfølgelig bruke på meg for å få mer da, men akkurat nå så gjør jeg bare sånn her. Og der vet du, det tok ikke så veldig lang tid heller, så fant jeg faktisk noen som har bygd seg en base. Og det her, oi, what? Nei, hva har de gjort? Hva har de gjort? De har bygd seg en borg! Wow! Ok, kult, de har bygd seg en borg jo! Men lava alle pakka! Å, fy flate! Ikke klima engang! Dette er ikke klima, det vil si at jeg kan bygge her. Her ser jeg da at folk har bygd, dette er jo råkult! Ok, men det var jo veldig tøft da, vi har funnet oss en liten borg her som ingen har klima engang. Det er jo superart, men det ser ikke som om hvert folk er på evighet eller da. Men jeg teleportet tilbake, for jeg har vel egentlig funnet alt det jeg trenger til å liksom jobbe litt mer under bakken under basen min. Så da må jeg bare ha litt vann som jeg henter fra bakken min selv, og så skal jeg ta og gå ned og begynne å dekorere litt mer. Jeg tenker da, det å ha vann som renner ut av... Jeg ønsker ikke vann som renner ut av her, fordi at jeg tror det kan se veldig, veldig kult ut. Men merkt at jeg tror og ikke vet, ikke sant? Sånn, og det må være litt av en mulighet for meg å komme meg forbi også. Så vi gjør det, jeg gjør det sånn som det her nå. Her er det selvfølgelig litt nule. Den dekker vi for, og så putter vi sand her. Litt surkens, da kan ikke den der være der. Men, ok, nå må jeg faktisk hoppe den her for å komme meg forbi, men det går fint. Så vannet skal komme herifra. Den skal liksom være lille kanalen min. Så går det selvfølgelig sånn der, da. Ok. Ja, men det går fint, så. Det går bra. Vi overlever her, folkens. Der da, nydelig. Da er vi ferdig med den. Da gjør vi sånn som det her. Eller jeg kan faktisk selv ta og gjøre det sånn som det her. Kanskje det ser litt kulere ut. Nei, det gjorde det ikke. Kødda. Prank. Det gjorde det samtidig ikke. Men der, surikens på toppen. Nydelig. Og så gjør vi sånn som det her. Og da vet du å blende det mye bedre inn. Tar vi noen oxidaisy her. Bortover dit. Plasserer dem i tilfell utover, noen poppies, ikke så veldig mange, nå har jeg veldig mange blomster her også, kanskje ja, vi kan litt for mye. Men jeg tror det ser bra ut, fullfører med litt grass her også. Der, og så kronen på verket, det er selvfølgelig leaves, vi må ha leavesa. Og det vet jeg at jeg har en god del av, men hvor er det? Hvor er det M? Hvor er det M? Jeg har plukket ned så mange livs. Ok, så på toppen her så ser det veldig, veldig fint ut. Det ser veldig, veldig bra ut, men jeg mangler fortsatt den her. Åh, mange livsen, og det tror jeg liksom kommer til å bli kronen på verket, så det kommer til å se så kult ut. Der. Den her stilen også, jeg skjønner ikke helt på hvor den kommer fra, men jeg bare elsker at jeg har det der livet sånn. Jeg skjønner bare ikke hvor jeg har det fra. Men jeg synes det bare er så forferdelig kult å inkludere litt livs og sånn under her også. Kan selvfølgelig ta med litt vines også, som ser enda mer kulere ut i andre omgangen. Råstillig, råkult. Ok, så da er jeg veldig, veldig spent på å se på ferdig resultatet på toppen her. Den her er jo så å si ferdig. Kanskje vi skal bare droppe og lage egentlig hele pakka. Vi bare droppe og lage en kiste rom under her. Så gjør vi bare en sånn som her. Tatt igjen, og så er det en stige hvis jeg liksom skal komme meg nedover her da. Og så er jeg her under... Jeg synes det ser dritbra ut da. Jeg digger det. Jeg synes det ser kjempebra ut. Jeg burde kanskje ha litt mer vann her, men ellers så synes jeg faktisk det ser veldig, veldig bra ut. Litt mer sånn naturlig look, og kanskje skulle ha litt mer mossy stones under her. Men det har jeg selvfølgelig fra skeletten farmen min, fra Ashby farmen der. Men alt i alt synes jeg ble faktisk ganske fornøyd.
Det er ikke veldig, veldig ofte det blir, men jeg ble veldig, veldig fornøyd med designet her. Håper, synes det var kult, og håper kanskje du har fått inspirasjon til det her. Så da vil jeg si tusen takk for å se på episoden her. Hvis du likte den, så gjerne legge en tommel opp, gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet, og gjerne å abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Du får ta filmen på Facebook, Instagram og Snapchat. Du finner linka i beskrivelsen, så gjør det så mye lettere for deg enn at jeg står og sier det til deg. Så du kan bare gå og gjøre det med en eneste gang. Så snakkes vi i morgen eller overmorgen med en ny video av Kain. Jeg lager, ok? Ha bra.